Hei folkens, og velkommen til en ny stellevlogg. I dag så tenkte jeg at dere skulle få være med og se på at jeg rir friser for andre gang i mitt liv, så det skal bli spennende. I tillegg skal jeg rive på tur, og så har jeg jazz i dag, så det blir mange hester. Og jeg beklager at det har vært ganske stilt på den fronten her i stund, men nå har jeg endelig levert bacheloren, så nå blir det forhåpentligvis litt mer tid til jevnlig vlogging. Jeg var også på nabostallen i forrige uke og var så heldig å få låne og prøve i hesten til en venninne av meg og hesten til mora hennes. Men jeg glemte selvfølgelig av å ta med meg kameraet dit, så jeg har kun mobilvideo fra at jeg rir. Men jeg kan legge inn dem her, så får dere se på det og se på de hestene, for de er veldig, veldig fine og veldig artig å få lov å ri dem. Nå skal vi til stallen, så tror jeg det blir friserridning, skal jeg ikke si, først. Milene, den hesten som står ved siden av livet ut. Jeg skal prøve å ri henne, fordi eieren hennes har litt lyst å se under en annen rytter. Så da er planen at vi skal gjøre det, så får vi se om det kanskje blir litt bomma og hopping. Det ser vi litt an, men jeg skal i hvert fall prøve å ri henne for første gang, så det blir spennende. Så da går vi i stallen. Og i Trøndelag så er det nå snart juni, det er 29. mai i dag, men det er ikke spesielt varmt ennå, det er faktisk 16 grader, men det er litt sur vind. Men det er veldig, veldig fint i helga, så vi håper at det blir fin vær, og at vi kan få litt sommer. Hei! Milene, juhu! Der er da Milene, hun er hvor gammel hun er. Hun er 8 år, og friser. Nå skal vi prøve oss da, Milene. Se om det er noe fartig er. Tenk deg på grann for det lille banen. Det er spennende. Ja, kan vi prøve oss litt da. Dette er da kompisen til Vive da. Så hun har jo vært med på vloggen litt rann før. Som sånn gjesteopptreder på beite. Ja.
Vil du være med? Ja, så gutt! Heia! Den skal mora sin, Jas. Hei! Uff, ja. Gav opp en liten tur. Det klarer du. Er du klar for tur, Jas? Klar for tur? Ja. Flikkegutten! Klar for tur! Tinka? Klar for tur? Klar for tur? Skal på tur? Skal du på tur? Tinka? Skal på tur? Nive, slutt! Slutt! Hvis du stjæl gras, så får du ikke noe. Så enkelt det er. Bare en oppdragelse. Han har som snart er 17 år. Ja, de var flinke, ja. Hele klamlaget på tur, og så blir det, Vive. Fikk du kjeft? Ja, sånn kan det gå. Så må vi kjøre etter, vet du. Flink du var, Jais! Kjempe... Nei, jeg hadde ikke noe godteri. Kjempeflink! Godt å gå seg en tur etter sprangtrening i går. Med Susan, mammaen din. Her er godteri. Njam, njam, njam. Njam, njam, njam. Du er så søt. Ja, du er så søt. Kjempe søt er du. Vi tar da. Alle sammen koser seg. Hvor drar du da, for det er ingen som kaster pinnet deg. Dårlig gjort. Endelig litt sommervær i Trøndelag. Det liker vi. Da sitter vi og koser oss. Da hadde jeg fortalt litt om hvordan det gikk med Melene. Det har jo skjedd jo noe, men jeg fikk ikke snakket noe om det. Rett at det var ferdig. Jeg gikk bare ut og hentet Jas med en gang. Men det gikk egentlig veldig greit. Hun er jo litt ubalansert og litt, mangler litt styrke. Men jeg synes det gikk overraskende bra. Jeg synes det var veldig morsomt. Og jeg tror nok at det kan bli veldig bra etterhvert. Planen er jo at jeg skal ria litt fremover, slik at jeg kan hjelpe eieren litt med å trene henne. Nå skal det jo også sies at min rideform er jo ikke akkurat på topp heller, etter å ha suttet en måned i sofaen og skrevet bachelor. For rideform, det er ferskvare. Så alt i alt er jeg veldig fornøyd. Håper dere synes det var artig å følge med også. Nå skal egentlig hesten bare få spise litt, og så skal vi inn og spise taco! Taco! Så vi skal hente dem inn etterpå. Sånn, jeg har fått middag. Jeg står ute og koser noen timer til i sola. Tinka! Hello! Det er deilig. Deilig med sol. Vi får se om det er noe vann ute til hesten. Da må vi fylle opp vann. Og jeg ender den der.
da, det er ikke noe mye vann, nei. Sånn. Mye ved harvann. Nå blir det mat. Courtesy of Erling. Hei. Er du streng? Jeg er ferdig. Hei. Har du vært strengest i dag? Har du vært strengest i dag? Skal vi ta med den kassen ut, eller? Nei. Skal bare få løsne den, eller vi må ha kniv. Den her er da restene av den gamle fôrkassen. Livet, det gjelder stav, vet du. Sånn. Vær så god og spis. Njam, njam. Er du fritt? Er du fritt? Har du så mye å se på? Skal jeg ikke på besøk? Lukter det hundemat? Lukter det hundemat? Ja. Er du så glad? Hilser du på Tinka? Nei, hilser du på Tinka? Har du fått av valp? Det er kattemat, Alfred. Det er kattemat. Hva spiner du? Tinka springer etter pinjen, Alfred springer etter Tinka. Tinka, vi har fått på stand! Ligger du og hviler der? Ja, hei nå! Så søt! Ja, hei mamma! Hei mamma! Å, du har pyntet deg i dag! Så fin! Kosa deg ut i dag, du! Ja. Mamma er litt sjalu, hun har kos. Vi koser med følge, men nå ligger følge og søv, der skjønner jeg. Har du blitt et kos i dag med du også? Hei! Hei nå! Hei da! Hei! Har du blitt så sosial? Ja, du har blitt så sosial dame, du. Hei, da koser jeg deg, ass. Jeg har ikke noe trevlig med å komme inn, du. Inge, du er klar for å komme inn til kveldsmat, ser jeg. Ja. Da har Hassan fått komme inn, spise siste del av middagen sin. Og det er snart kveldsfôring, så det har vært en sen middag. Men da tenker jeg egentlig at jeg vil avslutte vloggen her. Om dere synes det var artig å følge med oss i dag, og så satser vi på at det ikke blir så lenge til neste vlogg. Hei!